Hei, jeg heter Julie Efdal Stustøl og er lokalpolitiker for MDG i Tønsberg. Ved siden av å være politiker så er jeg mamma til to barn i barneskolealder, og de har sine fritidsaktiviteter som de skal gå på, og det er en familielogistikk som av og til er litt krevende. Jeg har jo kjent på det når det gjelder de politiske møtene, at de av og til ikke passer så bra sammen med familielogistikk. Så derfor så er jeg kjempeglad for et vedtak vi fikk gjennomslag for i kommunestyret i Tønsberg forrige uke. Det er en debatt som har pågått over lengre tid, om vi skal ha politiske møter på dagtid eller kveldstid. Men etter forslag fra oss i MDG, så er det nå vedtatt at alle møter i lokalpolitikken, eller alle kommunestyremøter i Tønsberg, skal være på dagtid fra neste periode. Og det er jo en seier for meg som har lyst til å fortsette i politikken, og det er også en seier for demokratiet, tenker vi. Det gjør at det også er lettere for de som ønsker å engasjere seg i politikken fremover, og vite at da man kan ha noen av møtene på dagtid, og at ikke det alltid vil kollidere med familielogistikk. Grønn torsdag. Hei, og velkommen til Grønn torsdag, denne gangen fra Tønsberg, og jeg sitter for en gang skyld i samme rom som deg, Jon. Det har aldri skjedd før. Det har faktisk aldri skjedd før. Jo, vi har vært i samme rom, men ja. Ikke på Grønn torsdag. Ikke på Grønn torsdag. Hvertfall ikke i Tønsberg. Og hvertfall ikke i Tønsberg, nei. Ja. Og det betyr at vi begge må ha hodetelefoner og sånn, fordi at hvis ikke så blir det veldig mye rart med lyden. Nei, dette blir veldig annerledes, så får vi se om vi greier å takle det. Vanligvis har vi hatt det. Et par skjermer mellom oss, så det har vært litt tryggere, kanskje? Ja, mye, mye tryggere. Jeg føler meg trygg på deg, Jon, jeg må bare si det. Men vi har nettopp nå sett en liten film med en lokalpolitiker fra Tønsberg. Julie Stuestøl, ja. Stemmer. Og hun var jo veldig fornøyd med at man nå har vedtatt at fra neste kommunestyreperiode så skal alle kommunestyremøter være på dagtid. Og det er jo et skritt i riktig retning i forhold til det tema som vi skal snakke med i dag, Jon. Det er et skritt i riktig retning i forhold til å få med småbarnsforeldre inn i politikken, men det vil jo være en litt diskusjon, for det gjør jo ting litt vanskeligere for noen andre av oss, men jeg tenker jo det at de andre av oss, meg inkludert, det er nok av sånne folk av den aldersgruppa i politikken. Ja, så dette er en fin måte å redusere antall 50- og 60-åringer i politikken. Ja, jeg ser det. Håper det i hvert fall. Ja. Men vi får se, det må jo vedtas i det enkelte kommunestyret. Men dette kan jo åpenbart problematiseres, så derfor så har vi en spesiell gjest her i kveld. Vi har med oss Kristina Mikhailovic fra Likestillingssenteret. Velkommen. Tusen takk, hei hei. Ja. Og dere har laget en rapport. Hvis jeg husker riktig, så var oppdragsgiver Bufdir, og de har bestilt at dere skulle gå til 145 kommuner. Men dere har hentet en bredt datagrunnlag da, i deres arbeid, men dette må jo du fortelle og vise litt mer om. Ja, takk. Jeg har en presentasjon, så jeg tenker jeg slår opp den her, sånn at de som hører på podcast får jo ikke sett det, men de som ser det på YouTube kan da skikke litt. Går det å høres det fint ut? Det høres ut som en perfekt plan. Vær så god, Kristina. Takk. Skal bare flette litt. Sånn. Ja, mitt navn er jo Kristina Mikhailovic, og jeg er rådgiver ved Likestillingssenteret. Og Likestillingssenteret, vi ble etablert i 1983, av blant annet Berit Aas, som stiftelsen Kvinneuniversitetet på Løten, bare for å gi litt bakgrunn på hvem jeg er og hvor jeg kommer fra. Og i takt med tida og likestillingsdebatten så skiftet vi i 2008 navn til Likestillingssenteret, og vi holder i dag til på Hamar. Og vi jobber for like muligheter for alle, og arbeider med alle diskrimineringsgrunnlagene. Og nå skal jeg da gi dere helt ferske resultater fra kartleggingen vi har gjort det siste halvåret. Og rapporten er nylig fullført, så ferske er resultatene.
Og vi har også laget en kort versjon av rapporten med anbefalinger som sendes ut i alle partier og politisk ledelse i alle kommunene i løpet av oktober. Så det her kan dere også finne på hjemmesiden til Likestillingssenteret. Kortversjonen går mye raskere å lese, og hele rapporten, hvis man er veldig interessert i detaljene og kunne se litt mer om sitt fylke, så går det an å bla seg gjennom den også og finne litt juicy data. Så målet med prosjektet, det har jo vært å få flere kvinner og småbarnsforeldre til å delta aktivt i kommunepolitikken og innta flere lederposisjoner. Og kartleggingen, den er et verktøy for å utarbeide et kunnskapsgrunnlag som kan brukes i nominasjonsprosesser og lokalpolitiske debatter for å øke den politiske deltakelsen. Og i 2021 så ble vi på Likestillingssenteret kontaktet av varaordfører og kvinnelige gruppeledere fra AP, MDG og SV i Eidsvoll kommune etter en heftig debatt om møtetidspunkt i kommunestyret. Og møtetidspunkt er jo ofte en het potet som skaper debatt. Og overvekten av de folkevalgte i Eidsvoll er eldre menn. Kvinnene, de ønsket mer møter på dagtid for å kombinere med familieliv, mens mennene mente hensyn til arbeidsgiver var det tings. Dette er jo litt satt på spissen selvfølgelig. Og ettersom menn 50 pluss er i flertall, ble det bestemt i favør som, å fortsette med kveldsmøter i kommunestyrene og formannskap. Daværende varaordfører, som nå er ordfører og gruppelederne, alle var kvinner, var frustrerte og spurte oss ved Likestillingssenteret om det var noe vi kunne gjøre. Og prosjektlederen vår, Anette Solberg, foreslo da at vi gjør en kartlegging for å finne ut om møtetidspunkt og godtgjørelser faktisk har noe å si for deltakelse i politikken. Og erfaringen vi hadde i forkant viser jo det at kjønn og alder i kommunestyrer påvirker møtetid, og også at det er store forskjeller i godtgjørelser fra kommune til kommune, så vi tenkte at her trenger vi mer kunnskap. Vi valgte derfor å sende ut en spørreundersøkelse til alle landets kommuner, og vi håpet på at en tredjedel av kommunene ville svare. 145 kommuner deltok, og det vil da være omtrent 41% av kommunene, og det er vi veldig fornøyd med. Det ble også en representativ fordeling basert på fylke- og kommunestørrelse, så det gir et godt grunnlag for dataen vår. Vi gjennomførte deretter en statistisk analyse av dataene, hvor vi så på kvinneandel og andel småbarnsforeldre blant de folkevalgte, opp mot tid i kommunestyret, formannskap og utvalg, opp mot da kommunestørrelse, og det grupperte vi små, mellomstore og store, og også opp mot fylke. Og i spørreundersøkelsen vår så svarte kommunene dessverre relativt dårlig på spørsmålet om godtgjørelser, så derfor valgte vi også å gjøre en dokumentanalyse av alle forskrifter og vedtak knyttet til godtgjørelsene i alle de 145 kommunene. Bare to sekunder. Var det store forskjeller i disse godtgjørelsene? Bare sånn nysgjerrig spørsmål siden jeg... Ja, det er det vi fant, og det kom jeg litt tilbake til også. Det var jeg som satt og jobbet med godtgjørelsen og leste alle de vedtakene og forskriftene, og det er veldig varierende. Og her ser vi også at dette kan, godtgjørelsene er nok en del av det som knytter til hvorfor det er så, eller hvem som har tilgang til økonomisk tilgang også til å delta, påta seg verv som folkevalgt. Så i korte trekk, ja, det er store forskjeller, det er det. Ja, takk. Mm. Det var ikke meningen å avbryte, men det var det. Nei, sånn. Det er veldig fint. Spør i vei, det er bra. Ja. Når det gjelder kvinneandel, da, ser vi at det er generelt lavere kvinneandel i små og mellomstore kommuner enn det er i de store kommunene. Og de store kommunene, de ligger stort sett på 40% kvinner. Det er generelt bedre kvinneandel i formannskap enn kommunestyret, og her ligger gjennomsnittet på 44%, mens det for kommunestyret ligger på 39% i vår undersøkelse. Og dessverre så er innlandet dårligst i klassen blant fylkene, og her ligger kvinneandelen mellom 32% og 35% i kommunene som har deltatt i vår undersøkelse.
Så derfor tenker jeg at i Innlandet så har vi en skikkelig jobb å gjøre i nominasjonskomiteene fremover. Er det noen du kjenner deg igjen i, Jon? Dette med Innlandet og dårlig kvinneandel? Nei. Nei, jeg tror det løpet var litt bedre. Jeg måtte jo sjekke det. Hvis jeg telte riktig, så var det vel litt over gjennomsnittet på kvinneandelen, men det kan hende at jeg telte litt sånn spesielt. men det må vel sies det, Kristina, at i motsetning til kommunestyret, så er formannskapet faktisk lovpålagt kjønnsfordeling, er det ikke det? Det er, hvis jeg husker rett nå, så er det i utvalg og råd at det er lovpålagt om 40%, men ikke i kommunestyret og formannskap. Ja, ok. Så det er, men jeg skal også fortelle litt mer om det også, tenker jeg. For det er noe som vi ser påvirker også. Så her, det er ikke bare en quick fix her, her er det sammensatt. Ja. For det er, ja, men det er jo som du sier, det er jo ingen spesifikke krav til kjønnsbalanse i politikken. For i den NOU-en politikk for likestilling, så argumenterte jo utvalget der for å innføre et lovkrav om 40% representasjon av begge kjønn i kommunestyrer og formannskap, slik du nevner jo. Men så er det at lokalt selvstyre, det står veldig sterkt, og det er derfor utvalget endte med å ikke anbefale det videre. Så i dag så er det jo kun utvalg og kommunale råd som nevnes under bestemmelsen om 40% kjønnsbalanse i kommuneloven. Og videre da, så var det jo ved endringen av kommuneloven i 2020 at det ble lagt til at det kun skal følges opp så langt det er mulig. Så slik så ser vi jo også at det er verst et svekke, at krav om kjønnsbalanse i politikken, det har blitt svekket, og det er på et vis så er jo det en behagelig endring som gjør at små kommuner som ikke når krav om 40%, de kan, på et vis så kan de jo da fortsette som før, siden det her vi så at det var lavere andel kvinner. Man kan da heller kanskje se til andre grunner til hvorfor det ikke er kvinner, at det kanskje kvinner ikke melder seg like mye, eller at det her er de som har meldt seg til folkevalg, så vi kan ikke tvinge noen i stedet for å se på hva er det vi må gjøre av strukturelle endringer. Så det er jo viktig da at det kan, å få det inn i lovverket igjen, det med 40%. Og vi valgte også å spørre spesifikt om hvor mange kvinner og menn som satt i utvalg knyttet til plan og næring og oppvekst, men også helse og omsorg. Og vi hadde jo noen fordommer og erfaringer som tilsier at kvinner i større grad velger de to sistnevnte, mens menn i større grad velger plan og næring. Og fordommene våre, de viser seg slå til. Resultatene her viser at det helt klart er en trend som går igjen i kommunene. Mens kvinner er høyt representert i utvalg knyttet til oppvekst og helse og omsorg, så er det slik at menn er høyst representert i utvalg for plan og næring. Og det som også er da, etter siden at utvalg og kommittéer kommer inn under lovkravet om 40% kjønnsbalanse i kommuneloven, så skal jo utgangspunktet alle kommunene innfri, vil man tenke. Men det vi så var at det var 31% av kommunene som delte ut som ikke innfridde kravet om 40% kjønnsbalanse i utvalg knyttet til plan og næring. Og for oppvekst så var det kun 12% av kommunene som ikke innfrir, og for utvalg knyttet til helse og omsorg kun 7%. Og enkelte, ja, jeg hørte det. Ja, du hørte at jeg hadde lyst til å spørre et spørsmål. Ja. Er det en eneste kommune hvor det er mer enn 60% kvinner? Ja, det er det. Jeg må innrømme, jeg husker ikke akkurat hvilke det er, men det som er at det er jo også motsatt vei, hvor at det, helse og omsorg for eksempel, der er 9% av kommunene, de har da mannsandel som er, men unnskyld, de har i helse og, spørte du om plan og næring nå, eller? Generelt, ja. Ja, fordi i utvalg knyttet til helse og omsorg, så ser vi jo da at det er, der er det jo overrepresentasjon av kvinner som oftest, og det er da, er at det, hvor det er 9% av kommunene som, ikke ha, som har en mannsandel under 40%. Skjønner. Ja, men ja. Det er interessant.
Ja, så det går litt begge veier, for det er viktig at vi kommer balanse på begge sider, men det, trenden vi ser er jo at det er kvinner som også må opp og frem i kommunepolitikken. Så det vi ser også er jo at det er store forskjeller mellom fylkene, Troms og Finnmark og Nordland, hvor det er mange små kommuner. De kommer dårligst ut, spesielt med, når det gjelder utvalg knyttet til helse og omsorg. Og det er jo det at det, i seg selv så trenger jo ikke det her å være noe gærlig, men det er det at det gir noen uheldige konsekvenser. For erfaringen tilsier at utvalg og komité rettet mot plan og næring, for eksempel, det er ansett som, gjerne som viktigere enn andre utvalg. Og det er også her mange av de viktigste beslutningene tas for politikk som påvirker de to andre politiske områdene, og ikke minst kommunebudsjettet og handlingsplanen. Så det er også i mange partier sedvane at gruppeleder får de posisjonene som oppleves viktige, og dermed får de verv i nettopp plan og næring. Og det får jo igjen ringvirkninger for tildelingen av lederposisjoner i politikken, og derfor er det viktig at kvinner også tar plass i utvalg og kommittéer for plan og næring på lik linje med menn, og også krever lederposisjoner. Og så for å komme inn på det med godtgjørelser, og som du spurte om i stad, så ser vi at det er en, for det er jo noe som vi også kan påvirke hvem som deltar i politikken. Og det vi finner er at det er høyere andel folkevalgte med barn under 12 år i små og mellomstore kommuner, og alderen på de folkevalgte er gjennomsnittlig høyere i kommunepolitikken enn på Stortinget. Mens på Stortinget er plassen til 40-åringene, så kan vi jo si at kommunestyret er 60-åringenes tomleplass. Og det her påvirker selvfølgelig også andelen folkevalgte med barn under 12 år. Og forskjellen ligger kanskje i representasjonsform, for mens det å være stortingspolitiker, det er jo en heltidsjobb, så er det å lokalpolitikken, det er jo et verv som kommer i tillegg til jobb, familie og fritid. For mange så vil det derfor være enklere å delta aktivt i lokalpolitikken om en er pensjonist, eller når ungene blir store og flytter hjemmefra. Og på Stortinget så har man i lengre tid endret arbeidssituasjonen, slik at det skal være enklere å kombinere det politiske arbeidet med familieliv. Vi ser, har jo sett endringer som har vært nå senest i sommer. Det var jo Venstre som har endret til møtet, at møtene skulle slutte senest 16, hvis jeg husker rett nå. Mm. Mens for kommunene så ligger også nok mye av utfordringene i godtgjørelsene i tillegg. Mm. Og det vi så gjennom dokumentanalysen vår, det er at det er store variasjoner fra kommune til kommune i forbindelse med hvilke godtgjørelse de folkevalgte får. Og det skaper lite forutsigbarhet for de folkevalgte. Stort sett så er ordførere, de er 100% frikjøpt. For varaordfører er det mye større variasjon. Ved å være varaordfører i små og mellomstore kommuner, så risikerer du å tape rettigheter knyttet til sykepenger, foreldrepenger og tapt arbeidsinntekt. For flere av godtgjørelsene for varaordfører er så varierende og lite definerte at de risikerer å ikke kunne ivareta hverken rollen som varaordfører eller annet arbeidsforhold. Og når det gjelder godtgjørelse for folkevalgte i kommunestyret, formannskap og utvalg, så er det også like stor variasjon fra kommune til kommune. Og for ikke gå helt konkret i alle detaljene der, så er det det at dagens system i mange kommuner fører til at det er en del utilsiktede utfordringer. Så jeg tenkte jeg skulle gå litt inn på de. Mm. For det er jo det at man mister pensjonsopptjening hvis frikjøp går til den enkelte, at utbetalingen via frikjøp går til den enkelte, og ikke via arbeidsgiver. Og det handler jo om at det da ikke er pensjonsgivende som oftest. Men også hvis det er jo folkevalgte som velger å gå ned i stilling i arbeidet sitt for å ivareta vervet sitt. Og siden godtgjørelsene som hovedregel ikke er pensjonsgivende, så taper den folkevalgte det man går ned i stilling i pensjon. Og det er hvis at man har vervet som sin hovedbeskjeftigelse, at godtgjørelsene er pensjonsgivende. Og som oftest så er det da ordfører det gjelder for. For det er da man meldes inn i kommunens pensjonskasse. Og det her har jo også ringvirkninger, for det gjør at du også mister retten til sykepenger.
Fordi sykepenger opptjening av det som hovedregel basert på pensjonsgivende inntekt. Og igjen, det hvis du har vervet som hovedbeskjeftigelse, at det godtgjørelsen er pensjonsgivende. Og siden da sykepenger er avhengig av pensjonsgivende inntekt, så taper man det også. Og det samme går også på da foreldrepenger. For foreldrepenger beregnes ut fra reglene på sykepenger også. Så det er det at siden godtgjørelsene ikke anses på inntekt som inntekt på lik linje som lønn, og det ikke er pensjonsgivende inntekt, så kan dette her ha ringvirkninger for flere områder i liv, altså velferdsgoder, altså, som man da går glipp av, rett og slett. Kristina, er det noen nasjonale anbefalinger her, eller gjør kommunene bare egentlig litt som de vil? Jeg vet jo, vi har et prosess der jeg i Løten, og da sjekket vi hvordan det var i de kommunene rundt, og så valgte vi litt ut fra det da. Det er dessverre ikke noen nasjonale anbefalinger, og det er noe vi på Likestillingssenteret oppfordrer til, for det har vi sett gjennom denne rapporten vi har gjort, er at det bør komme noen nasjonale anbefalinger for ikke skape for store sprik og forskjeller i kommunene og rundt om i landet, for det skal ikke være slik at hvis du bor i en kommune, eller folkevalgt i en kommune kontra en annen, at det du da skal ha store forskjeller i hvordan du blir ivaretatt som folkevalgt, og det går også utover da lokaldemokratiet. Og det er noen felles retningslinjer. Om det er noen felles retningslinjer, så er det ikke det. Og det er det vi Likestillingssenteret også så fra vår rapport at det er noe som mangler, og det er derfor vi anbefaler at det bør komme noen felles retningslinjer på det. Og det handler jo om at det ikke skal være store sprik og forskjeller om du er folkevalgt i en del av landet eller en annen. Det er greit nok at det er noe forskjeller mellom en stor og en liten kommune, for det vil jo være forskjell på hvor mye arbeid en folkevalgt får. Men så er det også noe med det at vi ser at om du er i en stor kommune eller lite kommune, så er det også veldig sprikende på noen godtgjørelser, så kunne det være bedre, eller i noen kommuner så kunne det være bedre godtgjørelser på visse ordninger i små kommuner kontra en stor kommune, noe som man tenkte kanskje ikke ville vært tilfelle utifra arbeidsmengde og sånt, så det er derfor det er viktig at det også kommer noen generelle anbefalinger, for det er ikke det at man skal ha dårligere godtgjørelser om man er i en liten kommune heller. Det er noe med at det skal være mer likestilt. Og det her med så varierende og uforutsigbare godtgjørelser gjør jo også at folk med lav inntekt eller mye omsorgsansvar vil nok ikke ha råd til å være folkevalgt med dagens ordninger. Og i tillegg så bruker kommunene ofte kutt i godtgjørelse til folkevalgte som et innsparingsgrep for å vise at de tar ansvar. Men det går jo kun utover demokratiet for de som ikke har råd til å delta, og de som ikke har råd til å delta hvis de ikke dekker tapt inntekt på et annet vis. Og i tillegg, kvinner i deltid og turnus, de taper mest fordi de ofte bytter vakter fremfor å kreve frikjøp eller godtgjørelse for møte på kveldstid. Oi, det er jo ja. Veldig, altså da mister vi jo utrolig mye, for det er alle tilleggene. Ja, det er nettopp akkurat det. Og det er jo også flere kommuner som dekker barnepass, men ordningen varierer stort da det gjelder beløp. Det er for eksempel da en stor kommune som dekker inntil 100 kroner per time, mens en liten kommune dekker da timesatsen til ordfører for barnepass. Og så det her gjør jo, når det er så store forskjeller i godtgjørelsen også, så vil det være utfordrende, for hvis du er lavtlønnet i en stor kommune og har lyst til å være folkevalgt, men så har du masse omsorgsansvar, så har du kanskje ikke de samme økonomiske mulighetene til å få dekket den barnepassen i den kommunen hvor at det dekkes inntil 100 kroner per time. Og så varierer det også på hvor lenge man får dekket godtgjørelse for barnepass. I flere kommuner så er det inntil 10 år, mens i andre kommuner så er det inntil 12 år. Og trenden av analysen vår, den viser jo at det er en del variasjoner fra kommune til kommune i forbindelse med godtgjørelse og frikjøp.
Og ved å ha et lovverk eller en veileder da, som legger noen mer føringer på de universelle godtgjørelsene, så kan det bidra til mer forutsigbarhet til de folkevalgte. Og i tillegg så vil det jo være en fordel for lokaldemokratiet, for det kan gjøre at det blir en bredere representasjon i det som kan være folkevalgt. Og slik godtgjørelsene er ordnet nå, så er det jo sosioøkonomiske strukturer som tilsier hvem som kan ta på seg verv. På grunn av manglende pensjonsopptjening, rett til sykepenger, foreldrepenger og blant annet frikjønn, som jeg nevnte, så er det ikke alle som har råd til å ta på seg verv. Og jeg gjentar det, fordi dette er et så viktig poeng. Fordi det er da samfunnsgrupper som for eksempel aleneforeldre, uføretrygde, avhengig av hvor mye godtgjørelsen er på, og lavtlønnende, som kan være typiske samfunnsgrupper som ikke har økonomiske muligheter for å påta seg verv. Mm. Og ja, og så er det jo det tilbake til de kvinner som er i deltid og turnus. Så et annet aspekt er jo at det er så oftest kvinner i lavtlønna yrker og manglende forutsigbare godtgjørelser som fører til at det er færre kvinner som deltar i lokalpolitikken. Så det er altså en risiko for at godtgjørelsene det påvirker mangfoldet og demokratiet i kommunene negativt ved at det ikke legges til rette for alle i samfunnet vårt. Så igjen, ja, kjør på. Kan du se noen av de samme trendene blant menn? At menn som kanskje har lavt lønnsyrker er dårlig representert i politikken? Altså, vi undersøkte ikke det spesifikt, men det er jo det noe som er en som annen forskning viser, men det vil jo være, altså generelt som jeg nevnte litt i sted, så er det jo de sosioøkonomiske forholdene som da nå kan, på grunn av godtgjørelsene kan tilsi hvem som kan delta, og da vil jo det også inkludere menn som er i lavtlønna yrker, eller lavtlønna inntektssituasjoner også. Så det også påvirker da demokrati, for da går det også på hvilke sosiale klasser, samfunnsklasser er det som kan delta eller påta seg verv som folkevalgt. Så uten at jeg har et konkret statistisk svar til deg, så basert på det vi ser med godtgjørelsen og da det sosioøkonomiske rundet, så vil jo jeg si at det vil jo også påvirke hvem av menn som kan delta. Takk. Så igjen, det er jo det å stille noen helhetlige krav eller veilede kommunene om hva som skal gis av godtgjørelser som vi mener er viktig. Og det bør også stille krav til at arbeidsgiver får tilbakebetalt for frikjøp og at det ikke går til den enkelte. For da sikrer vi jo at alle har rett til sykepenger, foreldrepenger, pensjonsopptjening og lignende. Så det som da er jo at det er litt om hvordan godtgjørelsene påvirker det, men så er det også det med møtevirksomhet, som også er litt av temaet i dag, tittelen til møte i dag. Så generelt så varer jo kommunestyremøtene lengre enn formannskapsmøter, noe som ikke er veldig sjokkerende. Og store kommuner de gjennomfører midlertidig mer møter på kveldstid enn små kommuner. Men enda mer avgjørende er hvor i landet man bor. For i Nord-Norge og Vestlandet så gjennomføres stort sett alle politiske møter på dagtid. Og dette er også områdene med flest små kommuner og lang reisevei. Så det er kanskje naturlig at de har flest møter på dagtid. I Innlandet, hvor vi har jobbet målrettet over mange år med likestilling i politikken, så er det mer hybridvarianter der annethvert møte er dagtid og kveldstid. Men samtidig så har jo Innlandet den laveste kvinneavdelingen, så man kan må likevel se litt på da, okay, hvilke andre strukturer rundt er det som da tilsier at Innlandet har lavere kvinneandel på fylkesnivå. Altså gjennomsnittet i de ulike kommunene i Innlandet fylke. Jeg skjønner. Du må passe, ja takk. Det er noe med å stokke, ja, det er noe med å stokke tunga rett her, Kristina. Yes. Jeg selv er jo kommunestyrerepresentant i en kommune som er en tidligere opplandskommune, og som ikke er en del av Innlandet, by the way. Der er det også hybrid, så det er jo noe som har vært felles for både Oppland og Hedmark, da, tydeligvis, at man har tenkt i baner. Helt riktig. Og for Østlandet sin del, og spesielt Viken, så gjennomføres stort sett det meste av møtet på kveldstid. Da.
Så det er noen unntak for formannskapsmøter, hvor de gjennomføres som en hybridløsning eller på dagtid, men det er unntak og ikke hovedregelen, ser vi. Og andelen store kommuner er jo da også større i Viken, og kvinneandelen er stort sett innenfor 40% i de store kommunene som vi så. Så det som egentlig er interessant er at andelen folkevalgte med barn under 12 år er større i kommuner hvor møter er på dagtid, altså mellom 9 og 16, og møter på dagtid ser da, derfor ut til å ha noe å si for om småbarnsforeldre deltar i politikken eller ikke. Men det har ikke like mye å si for kvinneandelen. For da vi så at det er flest kvinner med i store kommuner sammenlignet med de mellomstore og små kommuner, så har jo også store kommuner i stor grad møte på kveldstid. Så her ser vi det at det møter på dagtid, ja, da har det noe å si for om småbarnsforeldrene er med eller ikke, men det har ikke nødvendigvis like mye å si for om kvinner er med eller ikke. Og lengden på møtet. Ja. Er det gjort noe årsaksanalyse hvorfor er det sånn at i store kommuner så er det mer på kveldstid? Er det gjort noe studie på det? Nei, det har ikke vi fått gjort. Vi har ikke hatt mulighet til det i denne kartleggingen, fordi dette her har vært en kartlegging først, så der er jo noe som må gjøres, forskes mer på, for å nettopp kunne finne mer ut av det her, og da får man jo også jobba mer systematisk med okay, hvordan kan det settes inn strukturer som ivaretar da en bredere representasjon og er mer inkluderende. Regner med at dere søker på midler til den forskningen, Kristina? Ja, altså. Nå skal ikke jeg snakke på hele veien. Jeg synes jo det hadde vært kjempespennende å fortsette å jobbe med det, for det er noe med at nå har vi gjort den kartleggingen her, så da er det noe med at vi kan jo ikke bare la det ligge, men det må jo være noen penger. Ja, det er også avhengig av om vi får penger for det også, selvfølgelig. Ja, og dette var en avsporing, by the way, da beklager det. Ja, det går bra. Satt litt på on the spot, det er bare bra. Men, ja. Men det er jo også det med lengden på møtene, de er jo også betydelig lengre i de store kommunene, så det får jo også igjen andre ringvirkninger for hvem som makter å delta, fordi mennesker med ulike former for nedsatt funksjonsevne, de av oss med masse omsorgsansvar, og de av oss som har uførhet og så videre, det her en lange møter kan spesielt slite på når det er slik møtestruktur. Og ja, møtevirksomhet på dagtid, det vil være mer kostbart for kommunene med frikjøp, men samtidig så sikrer vi også da at flere innbyggere kan delta i politikken. Og i tillegg så må vi også sikre at folkevalgte ikke taper økonomisk på å delta. For en del kommuner så vil jo økonomien være tungtveiende for valg av møtetidspunkt, spesielt i folkerike kommuner med store kommunestyrer. Og diskusjonen om møtetidspunkt og godtgjørelser i store kommuner vil derfor være trolig av ulike debatten i små kommuner. Så på grunn av dette så vil jo vi gjerne komme med en del anbefalinger. Og det første er jo det å først og fremst å ta debatten. Skal vi se her. Det gjør man jo i kommunestyret hele tiden, men da tenker vi spesifikt på denne debatten da, regner jeg med. Ja, ja, helt riktig, ja. Helt riktig, spesifikt denne debatten. For vi må jo tørre å ta debatten om møtetid og godtgjørelser. Og flertallet vinner jo vanligvis i de politiske debattene generelt, men akkurat når det gjelder møtetid og godtgjørelser, så mener jo vi at mindretallet må ta hensyn til og lyttes til, slik at vi sikrer god representasjon fra hele befolkningen. Og så er det noe med å finne den gylne middelvei. For noen ganger så kan en kombinasjon av dagsmøter og kveldsmøter sikre bedre inkludering av alle folkevalgte. Flere møter på dagtid derimot vil jo sikre en bedre inkludering av særlig småbarnsforeldre. Og så er det viktig å sikre god representasjon. Og nominasjonskomiteene, de har jo en uvurderlig oppgave for å sikre god representasjon i politikken. Kvinneandel og representasjon fra alle grupper i samfunnet, i kommunestyrer, formannskap og
utvalg er jo bundet til valglistene. Og det gir da også økt demokrati og mangfold i politikken. Og så er det viktig å gi god informasjon om hva folkevalgte kan forvente. I forkant, både nominasjonskomiteene og partiene må ha opplæring og ærlig informasjon om hva vervet innebærer, slik at de fremtidige folkevalgte vet hva de går til. For eksempel informasjon om hva man bør vente av mengde møtepapirer i hvert av de politiske organene. Informasjon om forventet møtelengde kan også være viktig å ha med. Og ikke minst så bør det jo også informeres om at møtemengden kan bli større i enkelte perioder eller i posisjonssamarbeid. Realistiske forventninger, det kan også skremme noen fra å stille som listekandidat, men samtidig så vil jo trolig føre til at de folkevalgte er bedre rustet til å ta fatt på oppgaven, men også bli i vervet over tid. Så god informasjon og klare forventninger, det øker jo sannsynligheten for gjenvalg og god utførelse av vervet. Er dette noe du kan kjenne deg igjen i, Jon, at du fikk god informasjon om dette før du ble folkevalgt? Nei. Nei, jeg visste vel egentlig ikke hva jeg gikk til. Og jeg kom jo også inn på VIP-en, så jeg startet med å bestemme hvem som ble ordfører, og det var litt sånn voldsom start på det politiske livet. Ja, det vil jeg tro. Det vil jeg tro. Men Kristina, møtelengde har jeg vært litt fascinert. Man ser jo av og til i media at møtene marte til langt på natt. Men i løten så er det vedtatt en møtetid, og går vi utover den, så må vi sette opp en nytt møte. Altså, vi vet det at det er noen småbarnsforeldre eller andre som har noen forpliktelser, så når møtet er satt opp fra 6 til 10, så klokka blir 10, så avslutter vi. Og så skulle det være noen saker igjen, så må de komme på et ekstra ordinært møte. Og det tenker jeg er kjempebra. Og unnskyld for en avbrett her, kanskje? Nei, overhodet ikke. Overhodet ikke. Ja, for det er noe med da når det er da nedskrevet, så er det da en tydelig forventning om hva man skal forholde seg til, og det gir forutsigbarhet også. Og det er jo ikke alle kommuner som har det nedskrevet. Og igjen, det viser jo egentlig at det er behov for mer forskning, også på folkevalgte med barn, og også yngre folkevalgte også, for vi ser jo at det er variasjoner for yngre folkevalgte, og det er gjort litt forskning allerede på yngre folkevalgte, og det var vel Telemarksforskning, hvis jeg husker rett, som hadde en... hvor det var snakk da om at de yngre... Nå må jeg bare tenke, for jeg husker... jeg ser bilder av teksten, men det er det å huske hva som står der. men det å da... at det å få nok informasjon... om hva som møtelengde for eksempel da, som vi nevner her, men også da å få tilstrekkelig opplæring, og det jeg tenker at en del av opplæringen vil jo da også være å få informasjon om ok, men her i vår kommune så er det bestemt at det er sånn og sånn, og det hadde jo vært bedre også da om det med møtelengde også er en del av den universelle anbefalinger eller veiledningene til kommuner, tenker jeg også. For det er, som i Løten da, som du sier, at dere er klar over at det er småbarnsforeldre. Men så er det også det at selv om man har påtatt seg et verv, så er det jo det at en gang iblant så trenger folk en pust i bakken, og det å holde på i mange timer, så er det noen ganger viktig å tenke at kanskje vi skal sette en strek her og heller komme tilbake, for da får vi litt noe mer produktivt ut av møtet også. Det kommer jo sikkert an på sakene og hvor korte frister, om det er noen hastesaker og sånt også. Men det er derfor igjen det er viktig med det med forutsigbarhet og struktur, da, som, eller rammer som sikrer forutsigbarhet, sånn at de folkevalgte vet mer hva de skal forberede til. Og så er det jo, jeg tenker jo det da, at det, når vi har mer informasjon om noe, og
vi har fått opplæring av andre som da har vært i et verv, så føler man seg jo tryggere, og da kan man også tørre å delta mer i debatten også, og ta til ordet, selv når man er ny, og det, da er det også kanskje lettere å spørre andre folkevalgte hvis det er noe man er usikker på, fordi at man har da fått en grunn, på en måte en grunnopplæring, og så må man selvfølgelig ta vervet til sitt eget, og det er jo derfor man også gjerne er folkevalgt, fordi man kommer med noe eget som man tror på, eller som de som har valgt, de som hadde valgt en folkevalgte, tror på at ja, vi har trua på at du kan gjøre en god jobb. Så det er jo viktig å ha en, å sørge for at man har en god opplæring, sånn at det, de folkevalgte står trygge til å kunne bruke av seg selv, tenker jeg da, så man ikke går og er usikre. For jo mer tid man bruker på å være usikker, så får man jo ikke brukt like mye tid på å utforske på samme måte og kanskje bruke av seg selv. Altså nå synes jeg jo litt, for å være helt ærlig, og bruker av mine egne tanker. Så dere får ta, det er lov å være uenig i det, det jeg sier her. Men det er jo, litt for å gå tilbake også til de anbefalingene, så er det jo, ja det går jo egentlig på det jeg har drodlet litt høyt om nå, er jo det å sikre gode, likeverdige ordninger. For det å være folkevalgt, det er tidskrevende, og det må godtgjøres tilstrekkelig for å sikre like muligheter for deltakelse. Politikernes arbeid kan ikke være en salderingspost i kommunebudsjettet, og myndighetene bør vedta felles retningslinjer for politisk verv, slik at det sikres mangfold og demokrati i lokalpolitikken. For det må på plass bedre ordninger for varaordførere, ser vi, og frikjøp av gruppeledere vil sikre at representanter fra flere partier får større mulighet til å utføre vervet. Og frikjøp og godtgjørelser, det bør utbetales månedlig og være pensjonsgivende. Det går tilbake til at sykepenger og foreldrepenger for eksempel beregnes ut fra pensjonsgivende inntekt fra de tre siste månedene. Og kommuner bør også ha betalt barnepass til og med året barnet fyller 12 år. For det er da i tråd med folketrygdloven og sykt barndager. Og i tillegg betalt pass til pleietrengende vil gi økt mulighet for deltakelse i politikken. Og skyssgodtgjørelse til de som i en periode bor utenfor kommunens grenser, for eksempel studenter, bør være en selvfølge. For man ser det at det handler litt om det med de yngre, at det er ikke alltid like lett å holde på det, og det kan jo være fordi noen flytter bort fra hjemkommunen for å studere. Men hvis at det er skyssgodtgjørelser for de, altså det betyr ikke det at man skal reise førsteklasse på en transport, men det at de i hvert fall får dekt en del til å kunne reise til hjemkommunen for å fortsette å ivareta det politiske vervet sitt og delta på møter, gjør jo at man kan få en kontinuitet også blant de unge og klarer å beholde de bedre. Og i tillegg så er det det med å det er viktig å utfordre normene innad i kommunepolitikken, for da mener jeg da utfordre normene knyttet til verv og deltakelse i politikken. For ja, det trengs opplæring, kunnskap og insentiver for å utfordre de folkevalgte til også å velge utradisjonelt. Når vi da tenker tilbake til det med hvem er det som er med i utvalg og kommenter knyttet til plan og næring, eller hvem er det som er med i forbindelse med oppvekst og helse og omsorg. Så det vi også ser er jo et mer kjønnsnøytralt språk i forskrifter og vedtak er også nødvendig. Jeg ble litt overrasket da jeg så at det var noen kommuner som konsekvent skrev han om folkevalgte i forskrifter. Og det, man kan tenke, ja, ja, og det er jo ikke noe vondt ment i det, det er nok sannsynligvis skrevet bare på sedvane. Men det handler om, hvis man konsekvent leser han, så handler det om hvordan det, i anførselstegn, ubevisst blir kommunisert, men også litt direkte, hvem er det som er en folkevalgt? Og hvis det kun står han, da er, hvem er det som blir ekskludert da? Her har vi den nye moderne hen da, som man kan bruke den for. Det er helt riktig, yes. Og det er flere kommuner som jeg så var flinke til å skrive vedkommende også. Ja, nettopp.
Det finns flera måter att göra det. Men dere har ju sett på könsbalans, men hvordan är det med personer som varken är kvinnor eller män? Hvordan står det till med det? Vet du vad, det har vi inte tal på för att vara helt ärlig. Mm. Och så det är ju något som också är viktigt och för nu det var ju inte då de folkvalgte selv som svarte på undersøkelsen vår, så det kan også være med hva er det de som svarte på vegne av kommunen har oversikt over, også hvilke kategorier er det de bruker når de skal holde en oversikt over hvem er det som er, hvilke kjønn er det som er folkevalgte hos oss. Mm. Mm. Så har vi også da våre nye landspersoner, hvordan kan man si det? Ja, de er jo underrepresentert, og urfolk er vel sikkert underrepresentert også ved å tippe. Det er jo... Mange minoriteter som nok er underrepresentert, både språklige og annet. Mm. Så det er en evig jobb det her. Mm. Ja, det er det, og det er det som er så viktig. Hvis man noen gang tenker at ja, men nå har vi klart å komme innenfor et statistikk, så nå kan vi lene oss tilbake. Nei, det er da man skal fortsette, for det er da man også må ta et skråblikk på seg selv og se, men hvor er det vi har blindsonene våre? Hvor er det vi fortsetter? Man må fortsette å jobbe med det systematisk, også fortsette å utvide hvordan man jobber med det, fordi at det, altså, samfunnet endrer seg jo. I takt med tid, teknologi, kultur og hvordan alt det her er i samspill med hverandre. Så det er derfor det er viktig å ikke sette seg ned og tenke at ja, nå er vi ferdig, for nå har vi gjort en god jobb. Det er lov å tenke at vi har gjort en god jobb, vi må fortsette. Ja, nei, og det er klart mangfold er jo utrolig viktig da også, der beslutningene fattes og behandles. Mm. Yeah. Nei, jeg tenker jo det første... Ja. Punktet, ta debatten altså snakke med de partiene som da tenker ganske annerledes da, altså, tydeliggjøre for de hva konsekvensen er sånn over tid, fordi at hvis demokratiet skal overleve så må jo det ha kredibilitet i alle lag og så ser vi jo det at det er noen partier som har flest folk som synes det er greit å ha møter på kveldstid for eksempel, og det er jo da en spesiell, hva skal man si, nå er jeg litt fordommer her kanskje, men at det er, man har en interesse av det, at min velgergruppe er nok der. Altså, er det noen som tenker, det er ikke sikkert at det er riktig, men så det er gode grunner til å ta debatten og se, det er jo en kamp, altså demokratiet blir jo utfordret på alle kanter nå. Mm. Ja, det er det. Og når man tar debatten, så er det også, når man tenker ta debatten, så tenker man jo, men da skal vi snakke, og da er det så viktig også å ikke glemme at det er like viktig, kanskje mer viktig, å lytte. Sånn at de av oss som ikke tør nødvendigvis å si høyt, men det her gjelder, altså det som alle mener nå, det passer ikke for livssituasjonen til meg og mange flere i lignende situasjoner, så det er så viktig at da skaper man det rom, i debatten, at man skaper det rommet hvor vi lytter til hverandre også. Og så tenker jeg jo også, det er kjempeviktig å få frem at det krav om kjønnsbalanse må jo gjeninnføres for alle utvalg oppnevnt av kommunestyret. Det er jo veldig synd at det har gått bort fra. Hvordan er det det pleier å stå i våre statutter nå, Jon? Det står gjerne at det skal være så mange av ulikt kjønn. Ja, det ble litt vag, eller ikke vag, men litt rar formulering som da ender opp med å være... Kjønnsnøytral i hvert fall, definitivt, på alle måter. Så ja, nettopp. Men det er jo ikke tvil om at kjønnsbalanse er vanskelig å få til i små kommuner, og det er mangel på folk i alle ledd. Men det er nok allikevel god grunnlag for å utfordre
også i de ordentlige små kommunene. Hvordan er det hos deg, Arne? Så du rakk opp Hanna? Jeg gjorde det til slutt, fordi at det er så vanskelig å følge sånn snakk i munnen hverandre, debatt, selv om vi er veldig få, men vi er på Zoom. Så jeg har holdt meg litt i bakgrunnen, men jeg synes det er en veldig interessant debatt, og jeg har jo følt meg litt på et vis pekt på i denne saken her, for jeg er jo da i den kategorien at jeg gjerne kunne ha tenkt med møter på kveldstid. Jeg er i en kommune der alle møter er på kveldstid. En kommune som for øvrig er forbilledlig, ja, følger faktisk alle dine anbefalinger her. Jeg klarer ikke å finne noe du kan arrestere Oppdal kommune på. Vi har gode godtgjørelser, vi har møte på dagtid, og vi har satt tiden der møtet skal være slutt, slik at det går an å planlegge. Allikevel så ser jeg det at vi er et kommunestyre som er befolket da av tre småbarnsforeldre der. Av dem så er det tre småbarnsmødre og ingen småbarnsfedre. Det er befolket av tre heltidspolitikere og ganske mange pensjonister i denne gruppa. Jeg føler jo som ansatt, selv om jeg er ansatt i det offentlige, og har lettere for å benevne meg som 70 pluss enn 60, nei 70 minus enn 60 pluss, så føler jeg det at du må ta fri disse her. På disse dagmøtene så er det en belastning for arbeidsgivere. Ikke at det på noen måte er uunnværlig, men det medfører allikevel en del problemer når jeg er borte. Men jeg er jo tilhenger av møtene på dagtid, det er jeg. For øvrig kan jeg også nevne at jeg da sitter i hovedutvalg for helse og oppvekst. Så vi gjør veldig mye bra på Oppdal-følge i den saken her, men det hjelper liksom ikke. Vi får ikke den fordelingen av den representasjonen som vi ønsker i kommunestyret. Jeg tror jeg avslutter der. Takk. Arne, bare et sånt spørsmål til deg. Kunne du se for deg noe man kunne gjort annerledes i Oppdal for å få det til enda bedre? Eller for å få det til? Det er jo på nominasjonsmøtene at grunnlaget for det her blir gjort. Og jeg er jo i et så lite parti at vi har egentlig mer enn nok med å få tak i tilstrekkelig antall til å stille liste. Men de store partiene har jo en helt annen mulighet til å være aktive på det her området i nominasjonsprosessen. Og den øverste anbefalingen om å ta debatten, den tror jeg absolutt er viktig. Jeg ante ikke når jeg begynte i kommunestyret om jeg hadde i det hele tatt noen møtegodtgjørelse. Jeg visste ingenting om hvilken mengde sakspapirer jeg kom til å måtte studere. Jeg visste heller ikke hvor langvarig disse møtene var. Sånn at vi har en vei å gå på dette området her, altså, men akkurat hvordan vi skal få inn bedre representasjon, den tror jeg er litt tung, for jeg vet jo det at engasjementet fra mange i aldersgruppa som gjerne småbarnsforeldrene er i, engasjementet for politikk er ikke så stort. Man har kanskje mer enn nok med det engasjementet man har hjemme. Tusen takk, Arne. Vi må nesten begynne å runde her. Kristina, har du noe du vil ønske å si helt til slutt før vi runder helt av? Ja, jeg tenkte litt på det Arne sa med småbarnsforeldre, for det er som, ja, de har jo sannsynligvis nok å ordne med, men det er jo der det med frikjøp
og det å få nok tid satt av til å kunne forberede seg til møtene, også kan være noe som også er med å sikre god representasjon og gjøre det litt mer attraktivt eller håndterbart å kunne ivareta verv også. Mm. Men det viktigste er å begynne å prate om det her og ta noen grep der man ser hva er, og tørre å ta et skråblikk på seg selv som kommune, som partier, og lytte til hverandre. Mm. Og det, noe av det jeg også tar med meg fra det du har presentert, Kristina, er jo også at når man diskuterer dette og finner løsninger, at man ser på også minoritetene og de som er i mindre tall, slik at den på en måte tar hensyn til flest mulig for å få et bredest mulig representasjon. Da. Ja. Og jeg tror også man skal passe på å tenke en ting, at det kommunestyret som da sitter og gjør dette vedtaket, det skal tenke videre på fremtidige kommunestyrer. Fordi at dette er jo lange prosesser. Det å, selv om vi legger ting godt til rette på småbarnsforeldre, så er det ikke sikkert at de da ender opp på å si ja til å stå på topplass. Nei. Første gangen, men kanskje andre gangen når de skjønner det at det er tilpasset litt for at også jeg skal kunne være med. Mm. Mm, absolutt. Da tror jeg vi setter strek der, for å være helt ærlig, Jon. Jeg vet du har lyst til å fortsette noen minutter til, men vi er over tida, og jeg har ikke spist middag, så jeg trenger å få i meg litt mat, for å være helt ærlig. Tusen takk til deg, Kristina Miklavic, fra Likestillingssenteret, for en fantastisk fin gjennomgang. Tusen takk også til deg, Arne Rønning, for at du har vært med på sidelinja og kommet med noen gode, fine kommentarer. Med meg så har jeg hatt Jon Lurås, og navnet mitt er Karina Ødegård, og så ses vi neste torsdag. Ha det godt! Tusen takk! Ha det! Ha det godt! Ha det bra! Grønn torsdag.